Da vi klare for fellesnummer, og jeg gleder deg til å introdusere dirigenten for gardemusikken, musikkmajor Eldar Nilsen. Vi må gi han en ekstra applaus i dag, for det vel antageligvis siste gangen, Eldar, jeg bruker forlaget nå, at du dirigerer gardemusikken her i Lillehammer, vel i hvert fall. Da du ferdig etter den nye sesongen. En stor applaus til musikkmajor Eldar Nilsen. Da sier vi vær så god, og da blir det gammel elmarsj. Vi med veis ende med den